Han fanget noe, rett og slett. Han fanget han har rett og slett fanget et dyr, han gutten. Han fanget kanskje en rype eller noe sånt. Hei, Grutle! Hva har du fanget på noe? Se på det! Se, gutten. Kom, Grutle! Kom, da! Ja, kom, da! Kom! Middag, vet du! Det er sannelig rype, se! Han har fanget søren med en rype. Helt insane. Grutle, kom! Han vil ikke at jeg skal få maten i hvert fall. Gjør det på en kjip måte. Det er rype faktisk, her. Fanget rype. Se. Oi, sykeste. Ta den av ovsenfanget. Ta litt middag, vet du. Se. Sinnssykt. Gjør du dette? Det blir veldig koselig, hæ? Bare fange flere, Grutle. Fange flere, for dette var kanonbra. Dette er noe helt nytt for meg, vet du. Jeg ringte Atle og fikk litt instrukser på hvordan hun skulle gjøre. Nå tok han med ryggen ned. Så bare rive opp. Så ble det middag i dag likevel. Det er faktisk rype på menyen. Det hadde vi ikke ventet. Det er helt sykt kult. Sinnssykt kult. Jeg har smakt rype før, men det er ikke smakt mye rype. Lærte jeg det også, og på tide. Åh. Det var sykt da. Det var sykt. Kan ikke få det bedre.